God morgen, folkens. Nå er klokken 7:50, og jeg er på vei til bybanen. Jeg skal ta bybanen til flyplassen. Shit, her var det glatt. Se hva jeg våknet til i dag, da. Det har liksom, det har snødd i natt, tydeligvis. Det snø på alle takene og alt noe greier. Ok, så jeg fikk ikke sagt det jeg skulle si i sted. Nå er jeg på flyplassen og venter bare på innvil. Flyet går sånn klokken 10, tror jeg, så det er halvannen time til. Og så drar vi til Budapest. God morgen fra Budapest, folkens. Meg og Ingvild, vi holder på å gjøre oss klare til å snart stikke ut. Det er dag to. Det er dag to i Budapest. Jeg startet denne vloggen her, fordi at i går så kom vi og bare spiste litt, gjorde oss kjent med området, og gjorde ikke noe sånn spesielt. Men planen for i dag er i hvert fall å stikke litt på shopping, og drive med litt sightseeing etterpå. Men først må vi gå og spise litt frokost, fordi at begge to dør. Vi dør av sult, så vi skal gjøre det nå, og så tenker jeg å ta dere med på resten av denne lille turen. Og hotellet vi bor på heter forresten D8, og det er genialt. Det er liksom midt i sentrum av alt som skjer. Shoppinggaten er sånn litt borti der, og så er sånne parlamentbygningen og sånn litt borti der. Så ja, det ser sånn her ut. Der er badet. Hei, Emil. Hei. Hei. Og her er sengen, og det er sånn cirka... That's it, men det var billig, og det er bra, og ja. Likte dere mine nye sko? Ok, så vi har nettopp vært på shopping, og nå kommer vi tilbake til hotellet. Og når vi kom opp på rommet, så var hun vaskedammen der, så da gikk vi bare ned i baren og tenkte sånn, ok, vi skal sitte her litt og liksom vente, ikke oppå hun som skulle gå og vaske og sånne ting da. Og så spurte vi bare bartender om han kunne lage en eller annen drink, og jeg bare sånn, ja, kan du bare lage noe som er sånn surt og godt? Og så lagde han denne her, og han smaker seriøst. Han smaker snop, liksom. Han var så god. Han var perfekt sur, perfekt søt, ikke for mye alkohol, ikke for lite alkohol. Og Ingrid sin, hun bare sa noe. Hun bare, kan jeg få sitron og tropisk, og ikke sånn ekkelt. Og så var altså, de var så gode. Nå skal vi gå over denne broen her, som er sånn kjent og noen ting. Og så skal vi opp til de slottene som er på andre siden av broen. Jeg tror det ene heter sånn Buddha Castle, og så heter det andre noe sånn... Fisherman's et eller annet, og så skal vi prøve å ta litt bilder. Jeg har byttet til genser fordi at jeg tror vi skal være ute av rommet en liten stund, og jeg har ikke lyst til å fryse når kvelden kommer. Men temperaturene her har vært helt sykt. Det har vært sånn 20 grader i hele dag, og når solen er ute, som vi har egentlig hatt veldig fint vær, så har det vært så sinnssykt varmt. Jeg følte det så mye varmere enn 19 grader eller hva det har vært. Folk går liksom der nedifra, og så går de på en måte rundt sånn, og så kommer de opp her, og så går de sånn. Se om nedi der buskene sliter ja. Veldig med å klatre opp. Åh, stakkars, det hadde jeg ikke orket. Nei. Ok, så nå er vi, jeg tror det heter Castle Hill. For jeg tror det er på mye sånn slott og sånne greier her. Ok, så nå tror jeg vi har kommet til det stedet vi hadde tenkt å ta bilde av. Det er dette her, greiene her. Det heter Fisherman's Bastion, tror jeg. Var det fint? Kan jeg bare si at det var en gutt som jeg gikk forbi som bare, oh, så sassy! Og jeg bare, fløtt! Ja, nei! Det står et par der borte og okkuperer der vi har lyst til bilder, og så står de liksom og tar kline bilder på den solnedgangen. Og det er så fløtt. Og vi bare, ja. Go away!
Ok, så nå er klokken sånn 10 eller noe, og vi har vært og spist middag på sånn dønn. Den beste restauranten. De hadde så god mat, men det var ingen der. Vi var helt alene. Men ja, og nå skal vi prøve å finne en eller annen sted vi kan ta noen drinker. Og så gikk vi forbi dette Paris-hjulet. Og det heter Budapest Eye. Sånn sykt kreativt. Ok, så se hvor kul denne drinken her var. Det er sånn elektrisk et eller annet. Også den lille tingen der. Det er en blomst. Og den blomsten må jeg spise før jeg drikker drinken. Og så skal det bli sånn elektrisk følelse. Ok, det smakte bare... Det smakte skikkelig ekkelt, liksom. Det smakte plante. Oi! Og alt... Oi! Det var rart. Alt begynte å bli helt sånn... Nei, du... Munnen min sover. Oi! Det er en lysbære, liksom. Ok, det var så gøy. Hei, nå har vi nettopp spist, og i dag er siste dagen vår i Budapest, så nå skal vi gå litt opp mot parlamentbygningen og se litt det som er der, som vi enda ikke har sett enda. Ja, og så skal vi bare gå litt bort til det området og se hva vi finner der, og så prøve å få sett på en måte alt som vi ikke har gjort enda. Og så ser vi egentlig bare hva dagen bringer. Det er like strålende sol i dag som det har vært de andre dagene. Så vi satser på at dagen i dag blir like bra som de andre dagene. Bare tjago de en av dem. Ok, så nå har vi bare gått langs elven som deler Buda og Pest-siden i byen her. Og så var vi på vei bort til parlamentbygningen som ligger her. Og på veien bort til parlamentbygningen langs elven her, så har de et veldig kjent monument som jeg tror rett og slett bare heter The Shoes on Danube Bank, som heter elven her da. Så under 2. verdenskrig så ble jødene stilt opp her og beordret til å ta av sine skoene, og så ble de skutt av militæret, og sånn at kroppene deres bare falt ut i sjøen da. Og dette er på en måte et veldig sånn sterkt monument, og et veldig kjent et her i Budapest. Så vi kan liksom se at folk har tent lys og lagt blomster opp i skoene og sånne ting, og det var veldig fint å komme bort her og se. Ok, så vi går bare litt videre nå da, men det er så sykt å tenke på bare hvor uendelig mange som ble drept her. Det var mange, mange tusen, og det var sånn under en veldig kort periode også. Ja, jeg synes bare det er helt tragisk å tenke på at sånne ting skjer. Nå har vi kommet opp bak parlamentbygningen, og det er den... Det er det store greiene som er der, men stolen, ja. Solen! Solen står liksom rett på, og det er helt blå himmel og sånn, ingen vind, så vi må bare sitte oss ned i en plass og drikke noe, for ellers så dør vi. Hvor mye er dette? Jeg har postert å kjøpe 7,5 dl med vann. Fant det i plassen? Ok. Ok, men nå vandrer vi litt rundt parlamentbygningen, som er det som er bak meg hele veien her. Det var ganske kult. So nice. Her er Ingvild foran en eller annen sånn dritkul bygning, og et eller annet som vi ikke vet hva er. Det er sånne bygninger overalt i denne byen. Det virker nesten som sånn hvert sitt departement, og hver sin sånne... Hva heter det? Ja, det er bare overalt. Altså, ambassader, departementer, alle sånne type statlige bygg og internasjonale bygg og sånne store, liksom, fancy greier. Alle de har en eller annen sånn, et eller annet slott til bygning, og det er helt sinnssykt, så det er bare sånne bygg overalt. Og alt ser helt likt ut. Jeg trodde hun var ned i vannet. Jeg trodde seg, ok, vi gjør det, ok? Så vi er ned her, da. De går ned! On voit les couleurs, les bulles, là, ça fait pas sérieux, là. Qu'est-ce qu'il dit? Qu'est-ce qu'il dit? Oups. Ok, det gikk jo bra. Her kommer han. Altså, den var stilig. Så der vi nettopp var, det var denne St. Stephen's Basilica, som er en sykt kjent kirke her i Budapest. Solen sto rett på,
Og det var helt umulig å filme noe der, men det var i hvert fall der vi var nettopp. Og nå har klokken allerede blitt sånn 5:30, så vi vurderte å kanskje se om vi kan finne et sted vi bare kan spise noe kjapt. Men det er ganske vanskelig, for at, vi prøver å finne noe der de har sånn ett eneste alternativ sånn uten melk. Ingvild er allergisk mot melkeprotein. Og plutselig, som alle restauranter, alt som eksisterer i denne byen her, så lager de absolutt alt med melk, så that's life. The struggle is real. Nå er vi tilbake der Paris og Ulle var i går. Og så her er det sånne litt kafé og restauranter, sånn rett foran oss her, så vi skal se om de kanskje har noe. Ok, så update. Vi endte opp med å ikke gå noen plass og bare spise litt snacks, men heller tilbake på hotellrommet, og nå bare spiser vi litt chips og sånne ting, og så tenker vi at vi kan holde ut litt lenger til bare middag, sånn at vi ikke blir alt for sultne i kveld. Fordi at i dag er jo siste dagen vår her, og vi er nødt til å våkne sånn midt på natten, altså klokken 4 sånn i natt, så vi må legge oss litt tidlig for å få noe søvn i det hele tatt. Så vi skal prøve å kjøre en litt tidligere middag. Men nå er jo klokken allerede 6, så hvis vi bare chiller litt på hotellrommet, spiser litt chips og fikser sminken og litt sånn, og så tusler vi ut litt senere, så kommer det til å funke ganske bra. Ok, så vi bare endret planene helt. Vi satt på hotellrommet i sånn 2 timer, og nå er klokken 8. Og vi går på Burger King. Vi skal spise middag på hotellrommet. I sengen. I sengen. Ok, dette er offisielt blant dagens sånn beste avgjørelse. Support. Ok, så jeg kjøpte en sånn Bacon King Chicken et eller annet. Og Ingvild kjøpte også meny, og vi altså, det kostet under 100 kroner. Sikkert sånn 80 eller 90 kroner eller noe sånt for 2 menyer. Og vi trenger de prisene i noen gang, men jeg er fattig. Så vi holder på å pakke litt nå. Det vil si at jeg har lagt alle mine ting der. Og nå legger jeg i sengen, for jeg dør. Jeg er så trøtt. Begge to er så trøtt. Og vi skal, nå er klokken snart 10. Og vi skal stå opp klokken 4. For det er at flyet vårt går 6:30, og vi må komme oss til flyplassen, som er sånn en halvtime unna, og være klar og liksom oppegående til, ja, til det. Men jeg hadde helt glemt at, ok, vent, jeg må sette meg opp. Nei, men jeg bare kom på at jeg hadde glemt å fortelle en sånn egentlig veldig morsom historie. For når vi skulle ned her, så bare så vi liksom på passene våre og sånne ting når jeg var på Flesland. Og så fant vi ut at passet mitt gikk ut sånn juni 2018, altså det er lenge siden liksom. Og så sjekket de passene sånn når vi skulle inn på flyet. De sjekket sånn alle sine pass, og de sto og så på de sykt lenge. Og vi var så stresset i køen. Vi bare, nå kommer jeg ikke til å komme på flyet. Vi kommer til å være støkk her. Vi kommer ikke til å dra til Budapest. Dette bare går ikke bra, liksom. Men når jeg kom der, så stresset jeg så sykt mye med å scanne den billetten på telefonen min og alt mulig. At jeg tror hun damen bare sånn, ok, bare gå. Fordi at du bruker alt for lang tid, så jeg tror ikke hun egentlig så på passet mitt så nøye som alle de andre kanskje, eller et eller annet. Men det gikk i hvert fall bra. Men nå er det litt sånn der, mamma sendte melding i sted, og bare, har du kommet deg hjem, eller liksom? Vi drar jo i morgen, men hun visste ikke det, men jeg tenker litt sånn, jeg håper, altså jeg tror det skal gå fint å komme ut av landet, men tenk hvis det er bare sånn, de bare, nei, passet ditt, bare, nei, du må ikke være med. Ok, så vi har kommet oss på flyet, men jeg tenker bare kunne vi prøve å runde av denne videoen litt her, siden vi har offisielt solgt oss mot fly på vei hjemmeover. Alt har vært litt stress i dag tidlig, det er ikke bare å fly ut så tidlig om morgenen, men nå går det heldigvis bra, så tenker jeg bare sove når jeg kommer hjem eller noe. Men alt i alt har dette vært en superfin tur, vi har vært superheldig med været, det har vært så chill, alt har vært billig og bra, og Budapest sto egentlig over all forventning. Og ja, jeg tenker at jeg bare avslutter denne vloggen her, og så håper jeg at dere synes at det var litt gøy å være med oss på tur, litt grann i hvert fall. Og så snakkes vi bare i min neste video. Ha det bra!